Du, Oluf, jeg må få vite litt mer om hvordan du egentlig har det. Hvordan er det med bruket ditt nå i disse tider? Et småbruket du mener? Ja. Og det spør du? Ja, du spør så du har vett det, Karsten. Nå etter den landbruksoppgjøret har vi slakta ned hele budskapen. Nei. Ja, det har vi det. Gammel mellom våre stakkars som vi var så glad i. Ja. Hun er blitt skinndrakt til Emma. Har du laget skinndrakt av hesteskinn? Ja, jakke og buksa. Buksa altså? Ja, vest. Men kan du tro hvor forbannet og Emma ble der foreslo at vi skulle bare la den ene hoven henge på? Ja, men kua da? Og gamle røse kua som vi var så glad i. Ja. Vi hadde ikke råd å skjelle oss med. Og jeg slakta meg, vi har stoppet henne ut og står i fjøsen. Så har jeg satt en plata ned ved foten der det står Felt av Gunnil Øyangen, mai 91. Ja, ja det er ordet. Ja. Og hønsen, dem har vi lagt over oss. Hvordan? Har vi laget dun tepp ut av? Ja. De holder et helvetes liv om natta. Det står riktig skrav til, altså. Men du, hva lever dere av nå, da? Han Lars er i ferd med å få seg jobb, så han kan forsørge både faren og mora. Sier du det? Ja! Ja, men det var da hyggelig. Vi er på vei til et møte her, han Lars. Jeg er så spent på om han får den jobben. Har du lyst til å være med og lykke? Det kunne være interessant, ja. Ja, men du må ikke... Det er jo spennende, dette her. Ja, visst er det. Ja. Må du ikke gjøre så du kjenner han, Lars, så du ødelegger for gutten. Jeg skal ikke si et ord. Nei, det er godt. Ja, må unnskylde her, men det der Haulaus konsulentfirma, er det her det? Ja, det er her, Oluf, men du mener selvfølgelig headhunting. Hva kalte det for? Headhunting. Jaha, er du med i det, du? Ja, jeg er såkalt headhunter. En? Headhunter, det er en som jakter på kvikke hoder. Jaha, da er vi kommet rett. Lars, vi er kommet rett. Nå, du mener det? Ja, Lars, ja. Ja. Det kan jeg si, det blir litt av en kvikking. Han har spist ut av de her nye intelligenspellerne. Har han det? Ja, du, han har spist så mye, han er snart like skarp som faren. Å, du. Så nå har jeg tatt eska ifra han. Ja, hvorfor det? Kan jeg? Hvorfor det? Ja, man skal ikke tukle for mye med naturen. Nei. Ja. Vi har jo lest om at det der hudhentefirma, er det hva du kaller det? Headhunting. Ja, hudhentinga her. Det er dere som skal skaffe en ny tiltakskonsulent i Finnmark. Ja, det stemmer det. Han sitter der. Han Lars? Ja. Å, du verden. Ja, Lars, mener du selv at du er kvalifisert for jobben? Ja, sier hun mamma. Ja, det sier jeg også. Det er ikke bare mora. Nei. For større latmakken han der, det finner du ikke. Han skulle passe godt opp i Finnmark, han. Nå, Oluf, vær nå forsiktig med uttalelsene dine. Du vet, latsabba, det finner du overalt. Ja, overalt i Finnmark. Nei. Ja, det sier i hvert fall han Karl i hagen. Nei, la nå det ligge. Ja. Men før vi kan vurdere han, Lars, så må vi vite her hva han har drevet med. Han har drevet dank. Ja, ikke det jeg mente. I alle år. Ja. Lars, mener du selv at du klarer jobben alene? Ja. For han pappa, han skal være en sånn der han er rådgiver. Og ja, så skal han det. Sier hun mamma. Stemmer det, Oluf? Jeg har jo sagt det, så har hun sagt det. Ja. Jaha, men det er en ting jeg sitter og lurer på her. Hva slags tiltak har dere tenkt å gå i gang med i Finnmark? Ja, det gjelder jo å utnytte de naturlige ressursene som er oppe i Finnmark. Ja, naturligvis. De naturlige ressursene som er der. Naturligvis. Ja. Lars, fortell hva vi har planlagt. Ja, derfor så har vi planlagt en sånn der festival. Festival? Ja, en sånn der rottstokkfestival. Beklager, Lars, men jeg må minne deg om at Rostock-festivalen arrangeres allerede i Tyskland. Ikke Rostock, Rottstock! Ja, Rottstock! Du vet vel hva en Rottstock er? Ja, jeg ja. Gjør det. Vi skal kåre årets latsabb i Finnmark. Jaha. Ja, ja også mamma og Obama spørre deg om du hadde lyst til å melde deg på. Ja. Ja. Nei, Lars, jeg er nok alt for aktiv til det. Nå, dere to skal begynne med festival i Finnmark. Rottstokkfestival. Han er sponset av Karl i Hagen.
Gjør han det? Ja. Masse penger da? Nei, salt. Salt? Salt, han har sendt salt oppover til Finnmark for å hjelpe folk. Ja, på hvilken måte? Ja, han mener det med så lat at de må gå med salt i lommen for at ikke nevnene skal råtne opp. Men jeg kjenner noen mange oppe i Finnmark som ikke orsker å gå og dreie på det saltet. Og slite seg ut på det. Nei, ja. Men han Hagen kommer selv oppover? Ja, han kommer oppover. For å delta? Nei, han skal dele ut første premien. Hagen-statuetten. Skal han det? Ja, han har stått modell til en treskalle vi har skåret. Ja, en treskalle ut av en råttstokk. Jaha, er det bare en premie? Nei, det er første premien. Ja. Og annen premien, det er en drømmedag på Rikstrygdeverket. Høres ikke det svært ut? Ja, det gjør det. Hva? Men hva dere har kalt festivalen for? Festivalen, Rostock-festivalen, ja. Skal hete Lat og Ledig. Har dere laget et program? Ja, arrangeres over to dager. Ja. Ja, det er mulig at det er for hardt program, men første dagen skal vi gå og drive dank. Andre dagen skal vi ta oss igjen, og Dorme og ligge og finne tomla. Jaha. Og så har vi valgt det olympiske motto for festivalen. Har dere det? Ja, de sa vi ikke orsket, og det stemmer. Men, høres ikke det svært ut, ja, det gjør det, men kan hvem som helst delta? Ja, for så vidt, men det er ingen som klarer å lure seg med. Ikke det? Nei, for vi har streng dopingkontroll. Dopingkontroll på en festival? Ja, for å ta dem som svetter. Ja, det er ingen ballong der. Den som lager svettlukt der, han blir huket og jager hjem igjen. Ikke ha noe svettlukt oppe i Finnmark, det er de ikke vant med der, vet du. Men likevel så blir det altså en masse mønstring. Det er masse mønstring, vi har alle klasser. Okay. Vi har en juniorklasse for de små datsabene. Og så har vi en eliteklasse for de ordentlige råttstokkene. Og så har vi en all boys klasse for gamle råttpunger. Ja. Ja. Og så har vi da en dameklasse for råttpurke. Ja, er ikke det svært? Ja. Ja. Og Emma er allerede i full sving. Ja, men hun skal jo ikke være med. Nei, hun syr pute. Skal ha under armene på den der. For den er vi jo vant med, det vet du. Men det skulle ikke forundre meg om dere har flere tiltak. Ja, vi har. Hvis vi ikke sliter oss ut på det her, ja, så har vi et arrangement til i masse mønstring, som vi har kalt for Finnmarksnilten. Ja, det er et løp, det. Nei, det er ledig gang. Tok du den? Ja, jeg gjorde det, ja. Pina den skarphus, henter du. Ja. Men hvordan er det? Har dere andre og flere planer? Nei, faen, vi skal jo ikke drepe folk der oppe. Nei, pina det. Men stopp der. Det er stopp der. Ja. Men er det ikke bra? Ja, det høres bra ut. Han Lars har funnet på det her selv. Har han det? Får han jobben? Ja, sant å si, Oluf, så er han Lars eneste søker så langt. Nå? Ja, så vi har innstilt han Lars som nummer tre. Sier du det? Ja. Takk skal du ha. Ja. Lars, så nært en jobb har du aldri vært. Hvordan er det med deg, Karlsen? Har du meldt deg på denne Rostock-festivalen? Nei, selvfølgelig ikke. Du er nå min favoritt. Hva sier du det? Ja, jeg ringte nå over til kjæringen de og spurte, skal ikke han Karlsen melde seg på Rostock-festivalen? Vet du hva han svarte? Nei. Nei, han orsker ikke. Og forresten sa hun, så kunne du ikke reise, for du var plaget av kroniske liggesår.